denne uka så deles Spellemannprisen ut. Og det ikke mulig å gjøre det på den store bransjefesten hvor alle kan samles. Ok. Men i stedet så skal vi akkurat her og nå dele ut det som det aller gjeveste troféet. Vi har samlet noen gode folk som har en fin beskjed til deg. Følg med nå, Sigrid. Hun fant raskt sin vei inn til toppen av hitlistene. Og inn i hjertene til det norske, så vel som det internasjonale publikummet. Årets Spellemann hardtarbeidende, seriøs og oser av energi. Det musikalske uttrykket er ungt, friskt, kontant og profesjonelt. Hun spiller for fulle hus, hvor en turnéen går. Hun trekkplasteret på de største festivalene. Og gjestartist på internasjonale talkshows. Vi overbeviste. Det ikke snakk om at noen kan kill her vibe. Årets Spellemann Sigrid! Hey! Nå håper jeg, Sigrid, at du hører liksom drønnene og lyden av alle bransjekollegaer og folk som jubler for deg. Den tung, og den fin, og det et vandretrofé med masse godt folk som har vunnet den før, og nå den din. Tusen takk. Du må bare sette deg ned litt og kjenne litt på tyngden av den, tenker jeg. Fy søren! Seriøst? Oi. Vet du hva? Jeg synes du kler den veldig godt. Shit! Tusen takk! Sigrid, nå den din. Hvordan kjennes det? Sprøtt. Det kanskje største... Ja. Det noe største som kanskje, ikke det da? Det jo litt sånn... Ja.